Det jeg begynte å tenke på, det er at det er ikke lenge før brun. Veldig gjestmildt et område her. Wow. Kom over et gammelt tre der, som er i ferd med å råtne. Jeg og si det er aktiv dødshjelp. Så faktisk dette opp på kamera, så jeg tror vi dropper den der. Vi får lukke deg fram. Og så har vi triks. Melk oppå flaske. Sånn, hørte jeg.